jeg bare tenkte å starte en vlogg fordi jeg har lyst til å filme hva jeg driver med, fordi det er litt interessant. Eller det er egentlig ikke så veldig interessant. Jeg har ikke så mye energi akkurat nå. Jeg har fått 400 subscribers, og jeg må bare si tusen takk for det. Og tusen takk. Tusen takk til alle sammen som har subscribet på kanalen min. Det betyr veldig mye for meg, og tusen takk for Maren som hjelper meg til å få 400 subscribers. I love you. Jeg har fått meg Yaris Boys klistremerke på Mac'en min. GoPro-kameraet mitt gikk tom for strøm, men jeg tror egentlig Lovekia-telefonen er mye bedre å vlogge med uansett. I don't know. Jeg har et gigantisk problem, og det er gulvet mitt. Hallo! Planen min er nå å gå og dusje, ta ut flettene, og jeg er klar til å legge meg, fordi jeg er dødsliten og trenger søvn. Og by the way, jeg kjøpte meg nye bukser i går, fordi that's cool, you know? Nå skal jeg fylle på litt vann. Min gode venn Maren Heimdal, hun er syk, og jeg savner hun veldig mye når hun ikke er på skolen. Så Maren Heimdal, please kom tilbake på skolen. Det smaker saft. Det er et feeling når sugerøret akkurat passer ned i flasken. Smaker det saft? Jeg får ikke tak i sugerøret. Meg og Theodor får ikke lov til å sitte med andre i teleportimene lenger. But I'm still here. Alle hater kjærlighet. Det er en grunn til at man spiser kjærlighet på pinne. Egon, og så slo Theodor hodet i taket, og nå han kom. Det var sånn der steintak. Men i hvert fall, nå er vi på Egon fordi at Sigrid har bursdag i dag. Vi er på butikken, sant? Vi er på senter. Har jeg ikke hatt kort, så vi bare bestemte oss for å bruke. Theodor! Vi bestemte oss for å bruke litt penger, så vi kjøpte stressballer, og han kjøpte en spinner. Og jeg er sykt trøtt forresten. Nei, gud, jeg driv. Gjør det vondt? Ok, så nå er vi hjemme igjen etter å være der på senteret. Og forresten. Det spennende som skjedde var at vi var på bussen, og så kom det på vekter. Og så klart at telefonen min er tom for strøm, så nå har jeg fått bot. Det er ikke bot med mindre jeg skal klage til kyss. Oi, hvis jeg ikke sender klager, så må jeg betale 950 kroner. Nå er han tilbake. Nei, jeg har ikke spist opp. Ok, vi legger han da. Nei, spiser du. Takk skal jeg si morgen. I dag skal jeg hjelpe Hanna og de med noe, fordi lillebrødrene skal bli døpt. Så jeg skal være med liksom, i besøk og servere ting og hjelpe til. Men først, jeg vet alle kommer til å hate dette her. Dette er toast med ost og nougatti. Jeg synes det er godt da. Ok, Audrey holder på å falle. Nå er jeg i byen, jeg er ferdig å jobbe. Jeg fikk penger, så det er jo digg. Men jeg dro for å møte Theodor og Maren. Og så venter vi her, fordi alle har lyst til å gå og se på bilet Theodor også. I hvert fall, her er Maren. Vlogger du? Og Theodor har laget, eller han har en YouTube-kanal, men han har liksom begynt å vlogge nå, så du kan må gå og subscribe på han. Han er kjæresten min, og han trenger subscribers. Au, jeg gikk inn i den greien. Nå er vi på Burger King. Det er dritkaldt ute, og alle sammen stakk. Oh! Oh my god! Jon Olsson må signere setten her. Det er jævlig billig. Vi kommer til å vente helt til vi får møte Jon. Oh my god. Kom igjen! Du låter før. Så du kan vite hva Maren sa. Maren bare. Åh, jeg kunne ønske jeg var litt eldre. Da kunne jeg blitt sammen med Markus. Her har vi fire douchebags oppe på andre. Nå har vi stått og ventet på å møte Jon Olsson utenfor restauranten der nede. Vi har ikke gått inn fordi vi føler det respektløst. Vi bare prøver å få tiden til å gå. Og så møtte vi flere folk som ventet med oss. Vi er veldig kalde. Vi er iskalde. Men... Se hvem jeg møtte! Vil du være med i vloggen min forresten? Det er klart du skal med i vloggen! Tusen takk! Åh, vi har ventet døds lenge. Vi ville ikke avbryte. Det her var snart. Åh, tusen takk! Det var det lille. Eller bør ta det på det. Ja, men jeg tror at de her... Der, nå er den igjen. Det her er så godt, det. Altså... Nå har vi møtt alle sånn, nå er vi fornøyd. Det tok veldig, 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 veldig lang tid. Og nå er jeg klar til å dra hjem og sove. All musikken i denne videoen, utenom introen min, er av Yaris Boys, så sjekk de ut på SoundCloud. De bare søker på Yaris Boys. Også takk for at du så på denne videoen, det var ikke den beste videoen, men jeg håper du likte den uansett. Så snakkes vi med neste video, ha det bra!